at de vokste opp med å høre på fusion, og det var ofte inngang til jazz. For meg så var det jo faktisk inngangen inn til det improvisert musikk. Jeg var jo så heldig å bli kjent med Eitor Gunnarsson fra Messe Forte, og fikk da mulighet til å spille med deg i noen år. Hvorfor ikke gå tilbake igjen og så gjøre det sånn som jeg har lyst til å gjøre det? Jeg likte låter der det var sterke tema, jeg likte låter der det var gjerne et refrengbit, og gjerne et stikk. Og så likte jeg også veldig godt at det var ikke bare en av hans vamper, men at det var korder ut og gikk, sånn at du får fine melodilinjer og sånne ting. Når du lager musikken selv. For det første så er jeg jo livredd, for jeg synes ikke egentlig det holder. Men når jeg liksom hører det, når alle kommer med sine bidrag, og du får det der, når du svinger sånn, så tenker jeg, nei, det er stas. Den følelsen med band som jobber godt sammen, og her er de... Det er gruvet der med Jonny og Torstein Fysseren, det er magisk også. Og disse to andre også, som er helt fantastiske. Nei, det er veldig stas. Og jeg må jo si det, at liksom når jeg hørte Sandborn for første gang, så synes jeg det var helt vanvittig fint. Altså. Han har jo fortsatt en utrolig flott klang, og hans ideer mot når han spilte, når han spilte med andre artister, når han gjorde sine egne greier. Men Tom Scott, Ernie Watts, alle disse her gutter som herjer vilt på 80-tallet, er jo saksonist jeg har hørt på. Men selvsagt, og like mye Campbell Adley og Coltrane. Jeg synes det er utrolig vanskelig å skrive låtene. Plutselig så kommer det bare ofte ikke jeg har lagt meg, selvsagt. Så er det av og til bare noen, finner noen catchy linjer, og så synger det. Så noen ganger kommer temaene først, men også av og til så kommer det bare en fin kordrekker, og så lager jeg temaene på kordrekker. Men kordrekker har det også veldig mye å si. Med musikk som egentlig er fra den tiden jeg vokste opp, så ja, utrolig stas. Ja, jeg glemte å spille dette for bossinger og andre gode folk.